Og da har vi kommet til 48.000 kroners spørsmålet. Hva er egentlig den ideelle lengden på en undervisningsvideo? Og det er viktig i forhold til brukerne av videoen å vite litt om hvor lang tid er det faktisk en student er villig til å se på en video. I 2014 leverte jeg en masteroppgave sammen med Magnus Johansson der vi studerte videobasert undervisning. Og i den undersøkelsen så stilte vi det spørsmålet her. Hva mener du om lengden på videoen som er brukt i det kurset du har vært igjennom i høst? Og det studentene svarte, det var at 80% av studentene de svarte at de syntes at det var passe lengde på den videoen de var gjennomført i det studiet de hadde. Og det er litt spesielt i og med at videoene varierte fra 2 til 45 minutter. Så det vi vil egentlig lære litt ut av det, gi video til studentene, og studentene er sannsynligvis fornøyde. Jeg må også takke Anders Nome, tidligere barndomskamerat av meg, som nå jobber på NKS med nettstudier. For Anders sa at veldig mange ganger når de hadde undersøkt dette her blant sine nettstudier på NKS, så sa veldig mange at de var fornøyde uansett lengde. Og når vi testet det, så fikk vi akkurat det samme tilbakemeldingen. Får du video, så er du fornøyd med det. Men så tilbake til lengden. I vår masteroppgave så svarte de fleste av studentene at de ønsket videoer mellom 11 og 20 minutter. De resterende sa mellom 6 og 10 minutter. Så hvis vi ser litt stort på det, så kan vi si at ca. 70% av studentene ville ha videoer mellom 5 og 20 minutter. Det stemmer ikke helt med annen internasjonal forskning. La oss titte hva den sier. En viktig artikkel er Guo, Kim og Rubin fra 2014, som jeg kommer tilbake til med litt øyeblikk. Davis, 2014, han sier 5-10 minutter er det lengste vi kan ha av videoer. Kane Academy merker at det i 2012 sier 8-12 minutter. Bollinger med flere i 2010 sier 10-15 minutter. Og altså vår undersøkelse 5-20 minutter. Men den undersøkelsen som har størst empiri, eller størst tallmateriale, det er denne undersøkelsen jeg ser et utklipp av artikkel på nå. How video production affects students' engagement. Og det er da tatt av 4 store nettkurs på edX. Der har man til sammen 170 000 studenter, og man har undersøkt alle 6,9 millioner videovisningene i de 4 kursene. Og ut fra det så kan man si ganske bastant at ingen studenter ser på videoer lengre enn 6 minutter. Så hvis du lager 25 minutter, greit nok det, men sannsynligvis vil ikke studentene dine se i nærheten av hele videoen. Det er alltid veldig greit å gå opp på hvis du legger ut filmene på YouTube, for da kan du se statistikk av hvor mange prosent i gjennomsnitt av filmens lengde som faktisk er sett av elevene. Så hvis du skal bruke video, bruk de korte og del heller opp i flere korte videoer enn i en lang video.